By the cold and religious, we were taken in hand. Shown how to feel good and told to feel bad. Regjeringens politikk skremmer folk fra å ville investere i Norge. Det mener økonomiekspert og professor emeritus ved NTNU, Knut Anton Mork. Han sier politikken kan være en av årsakene til den svake norske kronekursen. De som kjøper norske kroner i store kvanta gjør det gjerne for å investere i Norge i noen slags virksomhet. Da er de opptatt av hvordan vilkåret er for å etablere seg og drive virksomhet i Norge. Er det da stor politisk uklarhet, så kan det skremme folk bort. Så regjeringens politikk er med på å bidra til å skremme folk bort fra å investere i Norge? Den kan det, og jeg tror det er, vi må ta alvorlig at det er en mulig forklaring. Trygve Slagsvold Vedum, han er vel Norges farligste mann. Vi er så fattige etter den skandalen med Åse Kleveland og TV-konsesjonene. Vi tapte så mye penger. Vi hadde ikke råd å bo i Norge. Vi flykta til Spania. Trygve Slagsvold Vedum og regjeringen har sørgt for at vi har mistet over 50% av kjøpekraften. Og bare i løpet av de to siste årene har vi mistet 30%. De ytterligere 20% er fordelt over litt flere år. Men det er ganske gale. Altså, folk snakker om lønnstillegg, og vi snakker om lønnsnedgang. Vi er så fattige. Vi har ikke råd til å bo i Spania lenger, men tror du vi har råd til å bo i Norge? Vi vil aldri ha råd til å kjøpe noe hus i Norge. Det er jo helt sykt sånn som det er i Norge. Det er jo bare for rikinger. Dessuten så vil Trygve Slagsvold Vedum si opp helseavtalen vår. Altså, vi har tilgang til det spanske helsevesenet, mens det vil Trygve Slagsvold Vedum si opp den avtalen, og han vil også gjøre det ulovlig for oss å være her i dette huset i Mérida mer enn 3 måneder i året. Det er Trygve Slagsvold Vedum. Han er livsfarlig. Se her hva en professor sier om politikken til regjeringen og Trygve Slagsvold Vedum, Norges farligste mann. Den norske krona har ikke vært svakere siden i desember i fjor, og en ekspert mener regjeringens politikk kan være en av forklaringene bak. Det er noe vi må være oppmerksom på som en absolutt mulig og plausibel forklaring. Det sier Knut Anton Mork. Han er professor emeritus ved NTNU og makroekspert i selskapet Garantum Wealth Management. Han forklarer nærmere hva han mener. Da tenker jeg dels på uro eller uklarhet omkring hvordan vår regjering tenker på å håndtere det grønne skiftet. Skal vi få ned utslippene? Skal vi beskytte naturen? Eller skal vi først og fremst prøve å tjene penger på statlig engasjement? Han peker også på en skattepolitikk som har fått mange til å flytte fra Norge. Og så i tillegg... For det tredje må vi ta med både denne regjeringen og den forrige omkring de mange skandalene sakene som har vært. Det har ikke vært med på å styrke Norges omdømme i utlandet. For hvis få vil investere i Norge, dempes etterspørselen etter norske kroner. Det kan bidra til å svekke kronekursen. De som kjøper norske kroner i store kvanta gjør det gjerne for å investere i Norge i noen slags virksomhet. Og da er de opptatt av hvordan vilkåret er for å etablere seg og drive virksomhet i Norge. Er det da stor politisk uklarhet, så kan det skremme folk bort. Så regjeringens politikk er med på å bidra til å skremme folk bort fra å investere i Norge? Den kan det, og jeg tror det er, vi må ta alvorlig at det er en mulig forklaring. For å styrke den norske krona, mener Mork det er flere ting regjeringen kan gjøre for å skape mer forutsigbarhet. Når det gjelder skattepolitikken er det helt klart at det er veldig mye som kan gjøres bedre der. Og for å tenke litt nøyere gjennom hva konsekvensene kan være, ta signalene når mange mennesker begynner å flytte ut av landet på grunn av skattepolitikken, for eksempel. Reportere i denne saken her, det var Caroline Johannessen Littland og Tore Tollersrud.
in life for free. But you can give them to the birds and bees. I want money. Thrill. But your love won't pay my bills. I want money. That's what I want. That's what I want. That's what I want. Everything, it's true. What it don't get, I can't use. I want money. Between the speakers in a correctly tuned system. We'll be right back.
Nå tok jeg et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett? Det slutter ikke, vet du. Du vil ikke slutte. Hallo, Arel. Nå må du slutte. Nå.